Så jeg går sikkert der etter jeg, og så er det et Larisa, han eier og driver garden, så jeg er med. Driver med melk, 600 000 liter og stut. Så er vi gris utenom, så er det relativt mye lov til å kjøre ut. Så da effektiviserte man å kjøpe en sånn en slangebom og trommel, for at vi skulle få loven ut forvare, mindre arbeid. Så håper vi, jeg håper jo at vi skal tjene 5-10% mer på gjødningen, altså høyere gjødselverdi på denne gjersen. Jeg tror 50 000 i tilskudd som vi får, det vi er, så trodde jeg at vi tjente 50 000 på gjødningen spart. Men hva kjørte dere med før dere begynte med stripespreder? Kjørte med en 6000 liter doff og en 8500 liter. Og kjørte lenge og vel. En vega pluss. Så det hadde hørt meg godt. Det var flere som kjente seg til det. Så jo, jeg fikk det litt lyst på det. Ja, for dere kjøpte jo komplett med trommel og Goroflex-slanger. Så vi kjøpte kun 4 doms. 1000 meter trommel. Vi trenger 1200 meter med slanger. Så det har vi ikke brukt å komme nok enda, så vi brukte en buffertank på den ene plassen. Kjørte og fulgte med lastebil. Fungert, kostet litt og fungerte tålig greit. Litt klatt når han gikk tom med tanken. Trutten var 45 eller 50 kubikk. 50 kubikk. Ja, så han tenker 32 kubikk. Det var ikke 2,80. Kjørte han opp og ned i en god fart med 32 hver gang. Helt mest unna. Vi stoppet hver gang tanken var tom, stoppet vi. Begynte igjen. Hvor mye er det som går på buffertank, og hvor mye tar dere ifra? 200 mål på buffertanken og 500 mål på kom hjemme og kom i marken. Dere har en Doda-pumpe? Ja, en Doda 27. Den kanskje er litt for liten, men det går i goden. Greit, nå. Dere kjører med 12 meter, er det bevisst? Eller var det tilfeldig? Ja, det er bevisst for at vi tykker vi må ha så mye for å... Det måtte være 12 eller 15. 10 ville tok det var for lite. Har du lagt merke til om det er noe forskjell på gjenveksten der dere har nå kjørt stripespreder kontra der dere kjørte fanespreder? Jeg tykker det bedre, men det er litt vanskelig å se det. Vi har kjørt mindre gjødning etterpå og tenkte vi skulle spare litt. Vi vet jo ikke det, helt. Det var god fødselslott i hvert fall. Og vi kjørte ikke spesielt mye gjødning heller. Men sånn som dere som har startet helt ifra begynnelsen av, har dere noen råd hvis det er andre som skal starte med stripespreder for første gang? Røra godt opp, kjøre slangen, kjøre loten helt gjennom slangen før du kommer den til. Da får du aldri slett. Ja. Det er erfaring. Selv om loten er tjukke, så virker det jo ufattelig godt. Det går i grunn veldig greit, men jeg er ikke i tvil om at det bør være tvillinger. Yes, Alba! Og helst det bare går frem. Så du slipper å ride opp og kjøre. Vi har noe blaut og litt myr og noe, og det var en voldsom jæs med tvillinger bare går frem. Altså. Så var det ikke problem med noen ting. Det er sånn at du ser over og ser rundt og føler med. Altså, det er ikke noe hinder bare det, egentlig. Du ser godt bare. Lovlig etter veien og lett å legge ut. Og det fungerer helt godt. Sko egentlig gjort det før. Og du blir mektig lei av å kjøre med dagen. Det som er fine, i laste, det er grunn å se at det finnes ikke hjulspor. Der tror jeg vi vinner med grasen. Altså. Tror vi vinner like mye på oppkjøringen som vi vinner på historien.